3. Dette er Radioresepsjonen. P3. Radioresepsjonen. Mange elsker Muse. Mange elsker Muse, og det er bra for bandet, for de fortsetter å lage musikk, og mange elsker musikken de lager, og det er godt for Muse. Mange elsket jo også Madness, denne sprø britiske gruppa fra 80-90-tallet, som hadde på en måte litt sånn Monroe's crazy-aktig tilnærming til livet og musikken. Ja. Det var vel mer Monroe som hadde en tilnærming, altså en Madness-tilnærming til musikk. Ja, det er helt sikkert. Det er helt sikkert, men mange elsket Madness, mange elsker Muse. Jeg kjøpte Best of Madness for kanskje 12 år siden på CD. Ja, men jeg tror kanskje det var en av de CD-ene vi kjøpte altså et dublettpar av. Altså, jeg kjøpte min Best of Madness, og du kjøpte din Best of Madness. Ja, men jeg synes ikke det er så rart, i og med at man har to separate liv, bor i hver sin leilighet, har... Ja, men hvor lenge siden var det? Nei, det er ikke... Altså, la oss si jeg var kanskje 21 år da jeg kjøpte Best of Madness på CD. Det var en dobbelt CD med alle de morsomme låtene House of Fun, og så videre. Ja. Our house! In the middle of our street, our house. Jo... Jeg har vært på konsert med de flere ganger, men da... Ja, jeg har også vært på sett de på Øya-festivalene. Men det var fordi jeg var på feil sted til feil tid, for jeg er ikke spesielt fan av de. Nei. Det er litt for godt humør for min smak. Mange elsker mus. Heldigvis for Muse. Vi hørte Madness, altså. Sånn, du snakker så sier så mye mellom linjene. Ja, gang. Synes du ikke det? Ja, det synes jeg. Ja, men elsker du Muse? Skal jeg være helt personlig og ærlig, så kan jeg ikke si at jeg elsker Muse. Nei. Elsker du Muse, Tore? Hvis jeg skal være personlig ærlig, kan jeg ikke si at jeg elsker Muse, men samtidig så tror nok jeg at jeg har mindre hat mellom mine linjer enn det kanskje du utstråler, Stine. For jeg hørte på Muse en litt periode, de hadde noen fine ballader og også noen tøffe rockelåter, men så er det kanskje noen mer av de eklektiske sakene jeg ikke setter så stor pris på. Det er selvfølgelig, vi anerkjenner at noen elsker Muse, og derfor spiller vi Muse, for det er et populært rockband. Vel, for kanskje det mest populære i hele verden akkurat nå. Men la meg få spørre deg, Steinar, et spørsmål da, som du skal svare helt ærlig på. Stille spørsmål. Stille spørsmål. Tenker du på mus når du sier muse? Ja, litt. Jeg tenker faktisk, det er en av de få gangene jeg tenker mer på muse, altså det opprinnelige ordet, muse, altså denne ledestjernen for eksempel en kunstner av et eller annet slag. Akkurat, men vanligvis tenker jeg stort sett bare på muse. Ja, det er altså smågnageren vi snakker om her da. Ja, absolutt. Men jeg tenker, når folk sier mus og henviser til smågnageren, så tenker jeg veldig, altså ikke til smågnageren, men til smågnageren. Nei, men altså mener du underlivet til kvinner? Ja, underlivet til kvinner. Mm. Så klarer jeg ikke å fri meg fra å tenke på en fyr fysisk mus, altså dyre mus. Jeg tenker aldri på mus. Jeg prøver å analysere hva som skjer med meg når jeg hører ordet mus, for det er jo på en måte en dobbelt betydning. Jeg ser for meg altså at kvinnens kjønnsår består av musepels. Det tror jeg det kommer av, for resten av salaten ligner jo ikke på en mus. Kjønnshårene ligner jo heller ikke på musehår. Mer enn kjønnet selv. Jo. Men når jeg tenker på mus som i smågnageren selv, da altså, original og Musus dyrus, da tenker jeg alltid på hvite mus. På hvite mus. Med røde øyne. Alltid. Av rase. Nei. Jeg ser bare på sånn mus i bur, eller forsøksmus. Hvorfor er det alltid så hvite de musene som er i bur? For bruker man ikke de skadedyrene som lever rundt omkring? Jeg tipper det er forskjellige merker, sorter, typer. Ja, musus dyrus, norgus, musus dyrus, amerikanus, sørgus, norvegus. Ja, og så videre. Velkommen til Radioresepsjonen av dere. Det er onsdag i dag, er det ikke det? Ja. Det er onsdag, den eneste dagen i uka man ikke drikker, fordi den har ikke R-is i følge en gammel Arve Oppsal-sketsj, er det ikke slik å forstå? Jeg tror det er noe sånt. Ja, men så legger man inn den R-en da, for å rettferdiggjøre det at man drikker på onsdag også, eller fordi han tross alt er avhengig av alkohol og må også drikke på onsdag. Ja, men marndag blir det det også? Marndag er også et problem. Og søndag. Og i disse juletider så er det første dag, så langt i hvert fall denne onsdagen her, at jeg ikke har drukket alkohol på onsdag. Var det første dagen i dag? Klokka er bare 11. Ja. Men hva mener du, hadde du drukket? Drakk alkohol i går, drakk alkohol i forrige år, drakk alkohol vel på litt på søndag. Ja, jeg hører her at du har et alkoholproblem. Nei, det er bare juletiden som er sånn. Nei. Drikker hver dag, det er jo ikke bra. Her drikker du ikke hver dag. Jeg prøver å drikke en halv til en flaske vin, altså i enhetsmessig, hver eneste dag. Ja, og det er jo fordi vi jobber i NRK, og vi har et rykte å ta vare på. Og hvis jeg hadde sagt det, hvis du skal på noen flere julearrangementer fremover mot julaften, som jeg regner med at du kanskje skal, hvis jeg hadde sagt
kunne du droppe av å drikke på paradisarrangementene? For en døv forespørsel. Nei, bare høre om jeg har noen alkoholproblem eller ikke. Jeg kunne klart det, ja. Men jeg da gjør det da. Nei, for da forsvinner alle moro. Du sier nei. Ja. Bjørte, hvis du da velger da å ettergå Steiner sine ønsker, og så dør du dagen etter, da vil du angre resten av døden. Jeg skal ut og skjenkes i kveld selv. Skal du skjenkes i kveld? Ikke, altså, skal ikke drikkes ut, altså, det er ikke noe sånt. Men jeg skal, det skal jeg. Det skal du. Yes, får vi høre. Annet, kan du da være hvis du vil? Blant annet med mannen som dro opp igjen ordensdag for... skal du drikke med mannen som dro opp igjen ordensdag? Ja. Det skal vi spille mer om i morgen. Det skal bli spennende. Ok, i dagens utgave av Radioresepsjonen så skal vi ha dilemmas, og dilemmas er lett å lage, og du som hører på oppfordres sterkt til å bidra med en sms eller en e-post der du komponerer dilemma, sender det til oss, 1987 koderesepsjon eller rrkrøllalfa.nrk.no. Finn på et dilemma, Bjørte, for å sparke. Skjorte eller slips? Ja, skjorte eller slips, ja. For eksempel? Svovellukt eller fiselukt. Nei, det holder med et. Ja, det er det samme med det, men det er bare at du vet at det kommer fra en naturlig kilde, eller det gjør begge da. Ja, jeg tenker på skjorte eller slips, så er det da... Altså, skjorte, jeg går for skjorte. Ja, men hva tar du? Slips er... Det er litt som Peter Sellers sagt. Det vet jeg ikke. Spar meg for referansen. Finn en nyere fyr, vær så snill, uten slips. Hva tar du av svovel og fiselukt, sånn? Svovellukt og fiselukt? Fiselukt. Har du vært på Island, eller? Har du vært på Island, eller? Er det Fisland? Bare mellomlandet her, la ikke noe merke til lukta. Nei, vi begynte med Muse, altså, og Madness. Ikke Madness, men Muse. Dette er Monica Heldal og In Flight. Her er jeg på P3. Velkommen! Monica Heldal var dette In Flight. Her er jeg på NRK P3, og det store spørsmålet er... Er det Clinton-damma? Nei, det er ikke Clinton-damma. Det er Ingeborg Heldal. Ah, det er aldri klart å huske det. Altså, egentlig så er det Monica Lewinsky som er Clinton-damma. Altså, hun som sugde på... Eller Hillary Clinton er jo Clinton-damma. Ja, Hillary Clinton er Clinton-damma, men Monica Lewinsky er hun som sugde på Bill Clintons sigar. Hun sugde Bill Clinton? Jo, nå må noen bare få sagt det rett ut. Ja. Sugde hun Bill Clinton? Hun sugde Bill Clinton. Var det ikke noe sånn? Men jeg er ikke ferdig. Nei. Og så er du da, etter at denne sugeepisoden gjorde... Altså, det var et relativt stort mediesirkus rundt denne sugeepisoden her. Så kom Bill Clinton til Oslo på et slags statsbesøk, og da var det en barnehagetante som het Ingeborg Heldal, som sto og møtte Clinton og hilste på Clinton, og så sa pressen at du ligner på Monica Lewinsky. Eller hun, derfor han viste interesse for henne, for hun var veldig pågående. Hun var liksom, hæ, er hun ny Monica Lewinsky i Oslo? Hva faen? Kanskje? Ja, men det var fordi det ble en sånn en liten chemistry-greie mellom de et par-tre sekunder. Hun var veldig små, utadvendt og modig. Og det var ikke han. Men han akkurat som Petres verdier. Ja, det er riktig. Ja, men jeg tror han også er det. Han også... Han elsker jo, han kikker jo på damer som ligner på Monica Lewinsky. I do not have sexual relation with that woman. Men sugde hun Bill Clinton da, vet du noe om det? Nei, det vet jeg ikke, men det er lov å leve i den tro at det skjedde. Men Monica Heldal, hun har i hvert fall aldri søkt Bill Clinton, det er helt sikkert. Det er blanding av altså Ingeborg Heldal og Monica Lewinsky. Det er derfor jeg blir ekstra forvirret hver gang vi spiller den, sikkert. Ja, In Flight heter låta, en nydelig låt av den nydelige Monica. Mm. Mm. Det store spørsmålet er, hva skjedde i løpet av de siste 24 timer? Og Bjørte, har du lyst til å begynne da, kanskje? Jeg kan godt begynne, ja. Noe av det gøyeste som skjedde meg i går, det var det at jeg var på bursdagsbesøk. Pong! Hos fru Sagen. Pong! Og da mener jeg fru Tore Sagen. Ja, riktig! Ja, Nei, eller mamma. Det var livet, ja. Så det var kjempegøy. Masse kaker, og Tore serverte øl og pølser. Jeg kjøpte dyrt importøl fra Sør-Amerika. Mellom-Amerika. Altså Coronia? Ja, Coronia, eller Coronita, som jeg kaller det, for det er det beste ølet, det dyreste ølet. Men finnes det ikke sånne småflasker med Corona som heter faktisk Coronita eller noe sånt? Det er meget mulig. Jeg har sett det kun i boksversjonen, som har kommet til Norge nå den seneste tiden, men jeg foretrekker jo glassflaskene, men det gjør vel de fleste. Kan du få Corona på boks? Ja, du kjøper en slags pappeske full av bokser med korona, og det er helt strålende å ha med seg. Mm. Nei, nå ble jeg helt satt ut. Og så, etterpå det, så dro jeg hjem, og så jeg siste episode av Homeland. Kan jeg bare si, kan du prøve å trekke ut en ting som du konsentrerer deg om, og så fokusere litt på, for nå blir det bare sånn, ramse opp alt du har gjort. Oh, ja, ok, skal jeg snakke mer om det? Det er ikke noe handlingsreferat, det skal være en følelsesterk historie fra i går. Ja, men det som jeg da gjorde i den bursdagen til livet, var at jeg lekte med masse bitte små barn, og det var veldig, veldig hyggelig. For du er en barnekjær fyr. Ja, og det må jeg bare si at
at Tore har en kamerat, beste kamerat, en, eller en av hans beste kamerater. Håper ikke det? Nei, nei, for det er jo oss. Ja, som har en sønn som er bitteliten, og i vår lek så fant vi ut at han har en sønn som er mega smart, oppegående. Smart sønn? Ja, det var lille sønnens sønn? Nei, det var ikke det, det var det du sa. Nei, det er hans sønn, ja. Og er veldig smart? Veldig smart. Jeg mener, så oppegående. Bygget med sånn klosser, så du skal plassere inn i noen rammer. Ganske lett. Ja, for oss ganske lett, men som regel når du leker med så små barn, da klarte han seg utmerket, ja, rett og slett, og plasserte disse klossene i rett ramme på første forsøk, om at og allerede første. Hva sier for noe? Om at tatt det? Altså om igjen, er det dialekt for om igjen? Nei, jeg tror det er mer sånn folkelighet, om at tatt. Drakk du mer av det kom hjem? Nei, det gjorde jeg ikke. Passer på nå. Jeg føler jo jeg bare har fristen å ta en drakk du noe mellom måltidene? Nei, det gjorde jeg ikke. Ok, har du... Nei, det virker ikke som jeg skulle si så mye. Det skjedde masse spennende, men jeg kan ta huset. Jeg vil gjerne at du trekker ut det ene, ikke sant? Konsentrerer litt om det. Men jeg bare sier at Homeland, den siste episoden, Steiner, den kan du glede deg til. Shit, var det den siste som ikke gjorde? Nei, det var neste siste. Men det begynner å trekke, dra ut. Det som er litt ekkelt er når jeg tar jo opp disse Homeland-episodene på Getboxen min, men det står jo aldri, det står ikke Homeland episode 7, det står bare Homeland. Så jeg aner ikke hvor mange episoder det skal være. For det står på mitt display, der står det sånn 11. Har du også Gettore? Nei, jeg har alltid boks. Og jeg har Kanal Digital, og der står det sånn 11 av 12. Det er veldig bra. S3, liksom, sesong 3. Vet du hva, dette skal jeg ta med min leverandør, eller hvis kanskje noen av de som jobber med det hører på nå, så jobb litt med det da. Pluss er det sånn, ja nei, det er 40 episoder av Homeland, det visste ikke jeg. Om det er det som heter metadata, Det er metadata. Endelig. Metadata-revolusjonen har jo kommet over oss. Det å bruke metadata og fylle ut riktig metadata er alfa og omega også for Get-konsernet. Eller Altibox-konsernet, eller hva faen slags konsernet. Jeg har lyst til å gi ordet videre til deg, Tore. Ja, jeg var jo i det samme selskapet. Det sier seg jo nesten selv. Ga fra meg gaver, snakket med gjester, og så videre. Og etter at jeg hadde ryddet opp og gjort alt ferdig, så gjorde jeg som Bjarte. Jeg så den seneste episoden av Homeland, og drakk. Jeg tok meg en Steven, en pinne. Altså, hva slags pinne snakker du om? Da drakk jeg bourbon, amerikansk bourbon. Så følte jeg meg som et ekte mannfolk. Ja. Jeg burde egentlig tatt og løsnet på slipsnuten, sånn. Jeg hadde ikke slips den dagen. Du hadde bare skjorte? Jeg hadde ikke skjorte, jeg hadde bare t-skjorte. T-trøye, som egentlig ikke ser ut som en t. I din kones... I din av min. I din kones bursdagsselskap så gikk du bare i en t-skjorte? For å være helt ærlig så husker jeg ikke. Nei, faktisk, jeg hadde på meg skjorte. Ja, det er det. Jeg hadde skjorte, og jeg var egentlig ganske fin den dagen. Halvfin, eller halvpyntet som det kalles. Men jeg løsnet da på skjorten, tok av meg skjorten, tok meg shorts, sånn som jeg pleier. Hadde du på shorts etter selskapet da? Etter selskapet var meg shorts, og så brettet jeg ned sokkene. Jeg synes det ser så rart ut når sokkene går så langt opp på leggen. Ja, jeg vet. Ser som en engelsk skolegutt, og det er jeg ikke. Jeg er en norsk jobbgutt. Har du knestrømper på? Er det du vanligvis trekker i? Nei, men etter at man blir voksen og sluttet å kjøpe de vanlige sokkene på Rema 1000, så kjøper man da litt flottere sokker, litt mer litt fisevinne sokker. I hvert fall du som har gjennomgått en ganske stor klassereise. Ja, det vil jeg absolutt si. Og de går til midt oppå leggmuskelen, omtrent, med en veldig høy leggmuskel og lang akilles. Fra tennissokk til... Langsokk. Langsokk. Ja. Er det roman? Nei. Ja, det er en slags sånn selvbiografisk... Ja. Det er noe veldig som nærmer seg noen roman. Men vil du si at du spiste noe? For det var jo satt veldig mye digg frem på bordet, både til kaffe og til... Ja. Spiste du på noe av dette her etter at vi hadde gått? Aha, jeg skjønner spørsmålet. Nei, jeg spiste 4 pølser under selskapet, og så spiste jeg et ostesmørbrød senere på kvelden. Men jeg spiste litt av en kake, men ikke noe annet. Rørte ikke noe annet. Spiste du brownies? Jeg spiste en halv brownie. Ja, fy sånn, de var digge. Ja, det var spiste de. Steinar? Ja, vi kan godt gå videre til meg. Jeg var jo ikke til selskapet, for jeg var sammen med min datter i går, og da... Ikke uten min datter. Og da, så det gjorde jeg, vi spiste rester av indisk, tikka masala. Det tredje dag bare. Herregud, du lagde mye den dagen. Ja. Spiste noe imellom, Nei, men poenget er at jeg lagde det til helgen, ikke sant? Og så har det stått, så tok jeg bare par skjer av det, siste gang vi snakket om det. Det sa du i går også, par skjer bare? Ja, men det var bare par skjer. Åja. Ja, men i går så spiste jeg da fullverdig restemåltid. Så når du var der da i forgårs, så er det det man kaller for å snoke kjøleskapet. Ja, jeg er en snoker, det mener jeg.
det er jo også. Og hvis dere har lyst til å spørre om jeg spiste mellom måltidene, så gjorde jeg det, for jeg hadde også noen pinnekjøttrester, så jeg tok jo en sånn pinnekjøtt kotelett, eller hva skal jeg kalle det. Så det var pinnekjøtt indisk gjennom hele kvelden? Nei, indisk gjorde jeg ferdig med. Ja. Og så var det litt pinnekjøtt, og så var det en bolle plutselig, pepperkaker der. Bolle? Ja. Ja, du er jo bollekongen, så det må du... Ja, jeg må alltid ha bolle hver dag. Akkurat som du med alkohol hver dag, Børte. Ja! Må ha bolle hver dag. Ja, da, i tillegg så har jeg fått en ny hobby nå, og det er å spore pakker. Jeg har bestilt julegaver på internett og driver og følger med på hvor de er og sånn. Ja, så den er på varelagret på Lillestrøm nå. Ja, ikke sant? Og så bare, nå nærmer den seg postkontoret på Tøyen. og da kan jeg se bare, ja, nå står postmannen min i hånda. Altså, du kan følge, det er så utrolig detaljert. Da. Ja, det er veldig, veldig detaljert. Ja. Men likevel så noen ganger så sier jeg sånn, nå har det ligget lenge på den mellomsentralen på Årnes. Lillestrøm. Ja. Nå må de sende den videre snart, det er ikke noe å vente på. Men jeg anbefaler å bestille ting på nettet og spore det, for det er... Det er moro. Spor det. Vi skal høre Wombats. Jeg skal ikke si Wombats, jo. Wombats, jo. Halla, det er jo Wombats, for det folk blir så gjerne av det. Jeg skjønner det litt. Dette her er Your Body is a Weapon i RR på NRK P3. Charlotte Kvale og Thomas Hylland Eriksen med The Fire her i RR på NRK P3. Er det en gammel fyr som sitter og knegger i bakgrunnen her? Det er ikke Thomas Hyland Eriksen, det vet jo du jo. Jeg vet det, men det er mye gøyere at vi ser for oss sosialantropologen Thomas Hyland Eriksen sammen med Charlotte Kvale. Ingen har noe bilde av Thomas Eriksen, mens Hyland, han kjenner man liksom godt, han er en spesiell type. Ja, ja altså jeg har sett bilder av Thomas Eriksen og Thomas Hyland Eriksen, og rent altså sexiness så er Thomas Eriksen, altså uten Hyland da, er den mest sexy av ditt. Ja. Det er Bjørn Bønna Losen Eidsvåg som sitter i studio. Hva er det du driver med? Nei, nå har jeg vært og snakket med Nitimen, med voksne folk der som, som lurer på hva jeg holder på med for tiden, og jeg holder jo på stort sett med konserter. Er ikke det du har snakket om? Så det er en ordentlig tung samtale i Nitimen om liv og det å svikte mennesker. Og, du kan jo sånt, ass. Du er ressursperson på sånt, ass. Ja, på altså store ord og sånt, så har jeg virkelig fått utfordret meg. Nei, nå husker jeg ikke hvem jeg svikta sist, men det har vel noe med unge og kjæring. Men du fikk svikta barna dine, så jeg, for, ja, det har jeg gjort. Men det er lenge siden. Ja, det er veldig lenge siden. Men har de tilgitt deg? For lengst. Oh, ja, oh, ja, for lengst. De har det alldeles supert. Jeg tror de til og med har vært litt fornøyd med noen av de svikene som har forekommet. For det er kult å ha vært inne og hatt, altså, og svikta folk, og så blitt tilgitt, for da kan man snakke om det på P1, hvis man er Norges største. Det er helt riktig. Du kan snakke om det i Dagblad, du kan snakke om det i VG, hvor som helst. Og jeg er her. Ja. Men så du kom bare innom for å hilse på og ta en kopp kaffe, og lufte deg litt grann etter den tunge praten i P1. Så vi tenkte at du like godt kan være med i dagens Fleppolin eller Faktorama, vi. Supert, jeg blir med. Du må da belage deg på å få en bønne hvis du taper. Og vinneren av Fleipolini eller Faktorama i dag kan stikke av med en Kia Sportage og en reise til Puerto Rico for 150 personer. Nei! I dag gjelder det å gjøre det bra. Nå er det jul! Det er et tema som jeg kanskje vil tenke at i utgangspunktet egentlig funker best for Bjørn, fordi han har levd lengst, for det handler om en gammel person. Men så har jeg klart å vride litt til, slik at temaen er litt det er mye med kuriositeter som kanskje ikke er så viktig for selve tema. Hvem er denne gamlingen? Det er Josef i stedet for Jesus. Ja, det kan du si. Nei, denne gamlingen, han døde bare for noen dager siden, og det er Nelson Mandela. Er Nelson? Ja, i Norge. Han er så, som jeg pleier å si, han er så pretoria at han kaller seg for Nilsen. Ja, men kan, for å ta en kul Carpe Diem. Kommer du til å gå inn på sånn her, for jeg husker det var en ganske stygg vits om Nelson Mandela, om hva er det Pippi Langstrømpe og president de Klerk har til felles? De har begge en ape som heter Nelson. Nei, fy søren! Har du ikke hørt den? Den hadde jeg aldri hørt, men den var ganske morsom. Den har jeg aldri hørt. Har du ikke hørt den før? Den er over streken, men i den tiden... Hvilket miljø var det du gikk da vi hørte? Barnemiljø. Barne- og nazimiljø. Nei, det var ikke noe nazi, eller det var nazimiljø på Holmlia, men jeg var ikke en del av det. Nei, men det var en helt legitim vits. Det må dere være enige i. Ja, det er mye bedre den der krybbedød-vitsen som vi har holdt på med før. Ja, den har jeg vokst fra for lengst. Ja, for du orker ikke den lenger. Nei. Selv om da min datter er utenfor farezonen, så føler jeg at jeg kan ikke begynne å ta opp den igjen. Nei, nettopp. Men, okay, så, men kommer du til å trekke noen paralleller til altså, Pippi Langstrømpe? Nei, det er ikke noen ape-paralleller, for det bruker jeg nesten aldri på svarte lenger.
lenger. Det er i så fall hvis de er med på det selv. Ja. Men nei, det handler om Nelson Mandela, og det handler om Winnie Mandela. Det handler, altså, og så er det noen små... jeg vil ikke si for mye. Handler om Winnie, Pepperpots Winnie også? Ja. Ja, det gjør det. Jeg gleder meg sånn. Oh, ok, for det blir en del Faktorama med special guest star Bjørn Eidsvåg etter at vi har hørt... jeg har lyst til å si som Asbjørn Brekke. Ja vel, skal vi høre Torbjørn Egne, ikke? Med Age of Pampagus. Brekke er konge. Ja. Det er at ballene svulper opp og blir store som meloner. Fleipolini. Nei, nei, Faktorama. Bulle! Det er en palestinsk helligdag. Jeg lover. Nei, sa du. Bulle! Hei! Fleipolini. Eller Faktorama. Han er kjentere enn kjendiser flest, men dessverre død. Sitt 95 år lange liv brukte han stort sett til å kjempe for svartes rettigheter og motarbeide apartheid. Det er i hvert fall det jeg har hørt, uten at jeg personlig kan vise til noe konkret han har gjort. På meg virker han som en veldig sympatisk type, men kanskje litt lite kødden. I dag skal det handle om Nelson Mandela. Kom inn. Hjertelig velkommen til mine tre deltakere her i Fleipolini eller Faktorama. Bjarte Perl Kjøstheim, hvilke forhold har du til Mandela? Jeg synes han var en kul fyr. Jeg synes, nei, jeg bare, vet du noe konkret om Mandela? Ja, at han satt på Robben Island i alt for mange år. Ja. Bjørn Eidsvåg, hjertelig velkommen til Fleipolini eller Faktorama. Hva er ditt forhold til Mandela? Skal jeg ha mikrofonen din her? Tusen hjertelig takk. Jeg har vært på Robben Island i cella hans. Jeg har møtt han personlig, hils på han. Ja, verden. Jeg har sunget akkurat for han. Annie Lennox? Ja. Altså, du har møtt Annie Lennox? Jeg har ikke møtt Annie Lennox, nei. Men Annie Lennox har møtt Nelson Mandela da de hadde konsert i Tromsø for mange år siden. Da er jeg bare et ledd unna Nelson Mandela. Ja, det er sykt. Hvor lenge satt du? Kan jeg ta på deg? Ja, vær så god. Har du møtt Annie Lennox? Hvor lenge satt du inne? Jeg var der en uke. Det er ikke tid for småprat. Skal du ikke spørre meg? Ja. Hva slags forhold har du til Mandela? Kun seksuelt. Vi setter i gang med første spørsmål, og det er et spørsmål med flere alternativer. Bjarte, ja. Hva var Nelson Mandelas favorittfrokost? Var det A, egg og bacon, B, grøt og frukt, C, biff og reker, D, gress og kvister, eller E, røyk og kaffe? Jeg tror det var Oslofrokost. Jeg tror det var nummer to, den der grøt og... Nummer to, grøt og frukt. Bjørn Eidsvåg, hva tror du er Nelson Mandelas favorittfrokost? Jeg går også for nummer to. Grøt og frukt, Steiner. Hva går du for? Jeg går for kaffe og sigg, men jeg tror faktisk også det er grøt og frukt. Jeg skal se hvorfor. Det går. Det, hva betyr lydene? Lydene betyr bare for å skille de forskjellige samtalene. Okay. Det er helt riktig, alle sammen. Nelson Mandelas favorittfrokost var grøt og frukt, men også melk. Men det var jo ikke et alternativ, så jeg kan jo ikke klandre noen for ikke si det. Ja, men det var sikkert litt melk i grøten. Det er nettopp der melken kommer inn, men han vil ha fiskmelk i tillegg. Du må ikke ha melk i grøten. Nå kan han ha bare vann, er det det? Ja, men ikke hvis han spiser risengrynsgrøt, men det gjør han vel neppe. Vi skal over til neste spørsmål, og det går først til deg, Bjørn Eidsvåg. Ja, takk. Skjeller du samtalen? Ja. Nelson Mandela måtte drite i en bøtte under sitt 27 år lange opphold i fengselet på Robben Island. Fleipolini eller Faktorama? Du har jo vært der. Fleipolini. Bjørn Steinar. Jeg tror ikke det var bøtte engang. Jeg tror bare det var høl i gulvet. Jeg tror det er Fleipolini. Fleipolini. Bjørte. Jeg sier Faktorama. Faktorama. Ett poeng til Bjørte. Han måtte ikke juble. Han bodde i en celle som var 2,5 ganger 2 meter. Cellen inneholdt kun en madrass og en bøtte som han kunne drite og pisse i. Hvor står det på Wikipedia? Det står på Wikipedia. Og jeg som har vært der. Litt av det samme som jeg poengterte nå nylig. Vi skal til spørsmål nummer tre, og det spørsmålet går til deg, Steinar. Nelson Mandela dumpet sin kone Winnie i 1992. Men når dumpet kona til Winnie, og da snakker jeg om Øyvind Sauvik fra Paperboys. Når dumpet kona til Winnie? Ja. Jeg tror, altså hvilket år holder det? Hvilket år holder? Jeg tror kona til Winnie dumpet Winnie i 2011. Hørte? 2012. Bjørn? 2010. Det er ett poeng til Steinar. Det er helt riktig. Kona til Winnie dumpa Winnie kort tid etter innspillingen av Hver gang vi møtes i 2011, men de ble sammen igjen nå nylig, leste jeg i Se og Hør. Det er veldig glad sak. Det er en glad sak. Vi skal videre til neste spørsmål, og det går til deg, Bjarte. Kan du skille mellom samtalen?
Spørsmål nummer 4. Hvilken av disse Vinniene kan snakke swahili? Vinnie Mandela eller Øyvind Vinnie Sauvik? Øyvind Vinnie Sauvik. Er svaret avgitt? Yes. Jørn Eidsvåg. Øyvind Vinnie Sauvik. Må jeg si hans fulle navn? Ja. Kan jeg si bare Vinnie? Nei, like nei, får ikke det. Vinnie Øyvind Sauvik. Vinnie Øyvind Sauvik. Øyvind Vinnie Sauvik. Det er riktig, alle sammen. Øyvind Vinnie Sauvik, han flyttet til Tanzania med foreldrene da han var 3 år, da de jobbet som med bistandsarbeid gjennom Norad. Han vokste derfor opp i Afrika og kan snakke swahili. Sjukt å tenke på. Spørsmål. Hva heter han? Husker du hva han heter nå? Ja, det er mye kjekkere. Ja, vær så god. Nei, du, Øyvind Vinnie Sauvik. Sauvik, ja. Spørsmål. Poengstillingen så langt er 3 poeng til Steinar, 2 poeng til Bjørn Eidsvåg og 2 poeng til Bjørte Kjøstheim. Nei, jeg har 3 også. Jeg er greit for meg. Vi skal videre til neste spørsmål. Jeg har 2. Ja, jeg har 3 i går. Ja, da, 3-3-2. Det er Bjørn nå først. Bjørn. I ja. Hvor mange uker lå Vinnies versjon av Sommerfugl i Vinterland på førsteplass på Norges offisielle hitliste VG-lista topp 20? Får jeg alternativer? Nei. Den lå der i 12 uker. Stenner? 13 uker. Bjørte? Jeg tror den lå der i 20 uker. Hvis du bare sier 14, så er det... Dessverre deles ikke ut noen poeng på dette spørsmålet, for det lå der i 8 uker. Men da er jo Bjørn nærmest. Ja, det handler ikke om å være nærmest, da hadde jeg nevnt det i forkant. Det handler om å være presis. Neste spørsmål går til deg, Steinar. Ja. Mandel, inneholder hverken kolesterol eller laktose, litt Ivar Dyrhagaktig spørsmål der. For det er på linje eller faktorama. Hva, kan du gjenta spørsmål? Mandel, inneholder hverken kolesterol eller laktose. Fleip og linje. Hørte. Tenker du på alle tre, eller tenker du bare på den siste mandel? Nei, altså det var en ledet inn til mandel. Ja, det gjorde det. Okay. Mm. Jeg tror, hva sa faktorama? Dritt i hva jeg sa. Faktorama. Jeg går også for faktorama. Det er helt riktig, 1 poeng til hver. Shit, mandel inneholder hverken kolesterol eller laktose, og derfor brukes i matlaging. Altså, 1 poeng til Bjørn og Bjørte. Ja. Skal vi se det? Da er det 4-3-3. 4 til... Nei, det er ikke det. Bjørn har bare 3 poeng. Ja, det er jo å vinne, det viktigste er å delta. Det er helt riktig. Og Steiner har 3. Ja! Ja, ja, så, da, ja. Mm, så det var rett det jeg sa da. Bjørte. Hvorfor er det med Paperboys spørsmål? Bjørte. Ja. Hvilket land legaliserte nylig som første land i verden det narkotiske stoffet hasj? Uruguay. Bjørn? Uruguay. Steiner. Paraguay. Jeg visste å si Paraguay nå, men jeg sier Uruguay. Jeg, det er helt riktig, 1 poeng til hver. Skal vi se, da må jeg legge inn det. Vi kommer snart tilbake igjen med flere spørsmål. Shit, det er kjempespennende for oss. Det er Bjørn som leder med 5 poeng mot Bjørns 4, og Steinar har også 4 poeng. Altså den eldste ligger Gjell som burde ha visst mest. Neida, vi må nesten gå videre. Det er ikke sånn. Nei, ikke tenk sånn, altså. Det ble bare deprimert. Bjørn. En koala Bjørn, Steinar. En koala-bjørns fingeravtrykk. Det var ikke Bjørn sin tur. Herregud, jeg leder konkurransen. Altså, jeg leder ikke, men jeg styrer den. Tydeligvis ikke. Steinar. En koala-bjørns fingeravtrykk er så likt. En koala-bjørns fingeravtrykk er så likt menneskets at hvis en koala-bjørn stjeler en bil, vil politiet tro det er et menneske hvis de baserer etterforskningen på fingeravtrykket de eventuelt har etterlatt seg på døra, rattet, girspaken eller håndbrekket, eventuelt handskerommet, eller der sporet. Steinar. Så må du si Fleipolini eller Faktorama. Fleipolini eller Faktorama? Faktorama. Fleipolini. Bjørn? Fleipolini. Steinar, du får 1 poeng. Det er helt riktig. En koala-bjørn. Men hva har dette med Nelson å gjøre? Det har ingenting med Nelson å gjøre. Ok. Vi skal videre til siste spørsmål. Her kan man få 10.000 poeng. Å, fuck. 10% av Russlands inntekter kommer fra salg av vodka. Bjørn? Herregud, det er bare en radiokonkurranse. Det er veldig, veldig viktig for meg å vinne. Ja, ja, og en reise på 105 personer. Det er 2 charter for det. Står jo litt på spill her, da. Ja. Er det for å skrote med auto på Slattum, eller? Det er riktig. Altså, ikke reisen med bilen. Jeg tror Faktorama, jeg. Bjørn? Fleipolini. Stenne? Jeg sier Fleipolini, ja. Bjørte, du har vunnet hele konkurransen. 10% av Russlands inntekter kommer fra salg av vodka. I hvert fall i følge en ganske dårlig nedsitt som jeg har vært inne og kikket på. Okay. Tusen takk for at dere ville være med. Tusen takk for at dere fikk være med. Vi skal høre Gary Speed med Lars Møller. P3.
Gary Spi. Lars Vaular var dette med hans megahit Gary Speed i RR på NRK P3. Og jeg tror egentlig vi bare sparker i gang dilemmaspalten, ja. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får en søk problem til deg. Nei, fy faen. Faen, det vanskelig, ass. Nei, må tenke litt på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! I radioresepsjonen. Hei! Det er klart for Dilemmas, noe av det gøyeste som kan skje i din radio, og vi har fått inn masse dilemmaer, og du må også, du som ikke har sendt, kan gjerne sende det til 1987, kode og resepsjon, eller til rrkrøllalfa.nrk.no, så kanskje blir nedåpet ditt dilemma valgt ut i dag. Skal vi begynne? Ja, begynner Bjørn. Ja, dette er et litt nerdy-aktig dilemma, det er filmdilemma, og det kommer fra Jan. Jan Norge, står det her. Jan Norge for et gøy navn. Ja, det er veldig gøy opprekte. Hei, Jan Norge. Die Hard, 1, 2, 3, 4 eller 5? 1. Ja, jeg også tenkte, hvis du har sett den siste, jeg er veldig positivt innstilt til den siste. Ja, den der, it's a good day to die hard, er det? Ja, det er noen i Sovjet eller Russland, eller hva det heter for noe, brudet. Ja, Sovjet eller Russland. Ja. Sikkert Russland heter, ja. It's a good day to die hard. Den er så utrolig sinnssykt dårlig. Så ikke den da? Nei, ikke den da, så den velger jeg bort. Mm. Men jeg må si at jeg likte veldig godt nummer to når de er på den flyplassen. Ja, jeg også, den stemningen der. Ja. Det snøskuteren og sludder og snør og sånn, er fint. Det er sånn flydrama når det snør. Det er veldig koselig. Der fikk du meg inn på en tanke. Ja, ja, så kult. Ja, jeg sitter og vurderer litt, ja, da, vet du. Ja, jeg går for 3 i New York. Ja, det er den mest spennende Die Hard-filmen, det er det ikke noe tvil om. Litt dårlige skurkerier, men det er det jo i alle. Det er bare fordi at de andre skurkene har blitt udødeliggjort fordi de spilte så teit, mens denne skurken på en måte bare er teit. Hans Gruber er jo, altså, vi har snakket masse om Die Hard igjen. Ja, vi har snakket masse om det, og det er den jeg husker best. Men jeg synes likevel at når det, for eksempel hvis jeg kommer hjem fra byen og slenger meg ned på sofaen og går på TV3 eller en av de andre vi har satt gull eller voks eller sånt nå, og det er da jeg har 3 som går, så velger jeg den framfor for eksempel vi har satt rød, som sender for eksempel da jeg har 2. Ja, riktig. Ja. Det gjør jeg da. For det som jeg tror i ettertid, så tror jeg at sånn tempomessig og sånn, så holder treen seg bedre, kanskje, enn de to første. Og han svarte birollen der, som gjør en strålende jobb med taxikjøring og sånne ting. Samuel. Ja, Samuel. Mm. Han utfyller på en måte die, som jeg kaller han, da. Veldig bra. Mr. Hard. Mr. Hard. Jeg trodde jo i veldig mange år at han het Die Hard. Eller at det var på en måte superhelt navnet hans, da. Jeg husker for eksempel da vi så Rain Man sammen i USA-steiner, og jeg var ikke mer enn den 7-8 år. Ja. Da spurte jeg deg stadig gjennom filmen, når blir han Rain Man? Skal han ikke bli Rain Man? Ja, gå inn i en telefonkiosk og skifte til Rain Man. Ja, du ble skuffet da. Men jeg, ok, men det er litt interessant likevel, at da velger jeg 1, du velger 2, Bjørte, og du velger 3. Ja. Rett og slett, det var morsomt. Så forskjellig er vi. Vi skal, ja, Tore, ta gjerne et dilemma, du. Ja, ta et dilemma som er sendt inn av en som kaller seg for Håvard. Hei, Håvard! Hva heter han egentlig? Det vet jeg ikke, men jeg går ut fra at Håvard er hans fødenavn, hvis det er det som er fødenavn. Eller døpenavn, tror jeg det skal være. Ja, riktig. Ja, men født Håvard. Nei, ja, det er sjelden. Men likevel, man får jo heller ikke navnet når man døper seg. Sånn at det er ikke... Men man er ikke født. Nei, men navnet får man jo bare når man begynner å kalle noe navn, og så blir det registrert et eller annet sånn fødselsregister. Da, i så fall burde jo ungen min hette Ungen. Ja. Men ungen min burde også hete Ungen. Nei, men altså, jeg fant jo på navnet før barnet kom, da har du hette fra han var foster. Ja. Så han har antagelig sett Håvard siden han var foster. Til å døpes inn i magen, da. Det er spesielt. Okay. Det er spesielt. Han skriver, hode til Cristiano Ronaldo og kroppen til Bård Hoksrud, eller hode til Bård Hoksrud og kroppen til Cristiano Ronaldo. I ett år trenger du bare gjøre dette. Bare et år, ja. Et års prosjekt. Ja, men det kan jo gjøre kunstgreier, liksom. Ja, det er litt... For det er et kunstverk. Det er en utstillingen-aktig greier. Ja, veldig. Hva i all verden? Jeg fikk en hark som det ikke var mulig å fjerne på noen annen siden måte. Siden det er jul, kan du ikke si at jeg fikk en mandel og en rosin eller gløgg i halsen? Ja, men jeg kan også si hark, now hear the angels sing, og da tenker jeg alltid på harking. Ja, fy søren. Stikk den! I hvert fall så tenkte jeg da at hvis du tar kroppen til Bård Hoksrud og, hvis du tar kroppen til Cristiano Ronaldo, som er en perfekt trent og utsmidd kropp, han har gjort, altså det er en superkropp. Og så får du det rare hodet til Bård Hoksrud oppå, som det da... Han er søt fyr, ja. Søt fyr, absolutt. Men du kan på en måte ikke smi det hodet noe mer, for han kan ikke få trent vekk det hodeproblemet. Men høyhalsagenser vil jeg anbefale. Det vil jeg også anbefale. Mens jeg tenker, hvis du da har kroppen til Bård Hoksrud og hodet til Cristiano Ronaldo, så kan du da hans
treningsvett og treningssinn fikse kroppen til Bård på sikt. Ja, riktig, så du går for nettopp, ja. Så da kan du redde Bård, da. Ja, men da blir det en sånn et knallhard treningsregime det året dette skal vare, for jeg lurer på hvor dette skal ende. Ja, jeg går nok heller for kroppen til Ronaldo, og så... Ja. Det er en ting dere virker som dere ikke har tenkt på, det er jo selvfølgelig også fargeforskjeller her. Altså, Ronaldo er jo en brunere fyr enn Bård Hoksrud, og jeg kan tenke meg at Bård Hoksrud er relativt blek på kroppen også. Men da kan du sende kroppen til Bård Hoksrud til Madeira, der hvor Ronaldo vokste opp, og så får du den samme sjateringen etter hvert, da, hvis det smører seg godt. Ja, vil det, ja. Nei, jeg går for hodet til Bård Hoksrud og kroppen til Ronaldo, ja. Samme her. Jeg går for hodet til Ronaldo og kroppen til Bård Hoksrud. Ja, men jeg tror begge deler er like lurt. Det tror jeg også. Jeg tar et dilemma til her fra Wilhelm Tyskeberget. Husker du hvem Wilhelm Tyskeberget er? Ja, det var han som måtte overnatte ut i en grøft eller i myr. En grøft, et høl? Det er høl, ja. Han måtte drikke vann og snus til oss i lokket. Ja, det var riktig. Veldig bra. Men dette er jo altså, dette er bare Carl Erik som har tatt Wilhelm Tyskeberget som pseudonym. Ja, riktig, men det er greit. Han selv, han er sikkert du han. Og her stiller han følgende spørsmål. Være frontfigur i et black metal band eller frontfigur i et boyband for resten av livet. Se så, ja. Og jeg har lyst til å begynne å si det å være et black metal band er på en måte, da begynner man litt på scratch, føler jeg, at man liksom hei, gutta, skal vi spille sammen? Hva? Liker du black metal? Du? Ja, jeg liker også black metal. Så begynner de og så øver de det små og prøver å bygge seg oppover. Mens boyband er det mer sånn plateselskap skapt, ikke sant? Ja. Han var kjekk, han kan synge, han var dritdeilig, han kan synge. De, og så setter man det sammen, og så er man en suksess nesten umiddelbart. Ja, ja. Jeg tenker sånn, et eller annet av de boybandene som har en slags reunion, skal ha konsert i Norge, tror jeg. Ja, det stemmer. Men det å ha den der den dekadente boyband-stilen, og bare leve, ha masse penger i resten av livet, vet du hva? Jeg ser ikke noe problem med det. Nei, vet du, jeg er helt enig. Samtidig så jeg kan synes at noe veldig, veldig tung metall er veldig flott å høre på, men når jeg ser det lange, glatte håret, så blir jeg så irritert. Jeg hater langt, glatt hår. Du kan jo ha kort hår også. Du kan ha det også. Hestehalet hater jeg enda mer. Ja, er det sant? Jeg passer ikke inn i miljøet i så stor grad som jeg ville gjort i et boyband. Nei, jeg passer... Jeg tror alle vi tre her passer bedre i et boyband, faktisk. Ja, det tror jeg. Men jeg blir nok ikke med i boybandet, for jeg vil veldig heller mer gjerne spille i sånn et heavy metal band, jeg da. Men jeg vet at du elsker selvfølgelig å spille trommer, siden du... Ja. Du kan ikke spille trommer, skal jeg fronte. Nei, men det må være vokalist, da. Ja. Var det det? Det var vokalist, ja. Litt sånn, du blir litt sånn Baron von Blue, eller hva han heter. Ja. Baron Blue, ja. Han er ikke fond. Men jeg vet jo også at du liker penger bedre enn du liker å synge på en scene. Ja, det er nok riktig. Det er mer penger i boyband-bransjen, tror jeg. Ja, det er det nok sikkert. Men jeg bare tenker, så er det, jeg føler det er mer min stil. Eller ikke noen av disse min stil. Er det din stil? Du ser jo ut som en boyband-artist. Litt gamle enn Rick Nock. Man-band, ser du sånn. Man-band-artist, ser du sånn. Da blir det boyband likevel på meg. Samme oss. Ja, får vi med to til. Hvem kan det være? Bønna, hva er det med han? Nei, Bønna. Altså, han har jo band. Han har jo band. Vi må ha to til, må vi ikke det? Nei, må det. Numis Rønnes. Ja, Numis Rønnes. Godt forslag. Veldig godt forslag, ja. Vi skal høre en låt fra Avicii og Dan Timinski. Dette er Hey Brother! Hva vil du helst være? Vil du ha det? Herregud, får du en søkproblem til? Nei, fy faen! Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe tydelig på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! I radioresepsjon. Hey! Ja, og vi har fått inn en e-post her fra innsendingsjomfru Maria. Det betyr at Maria sender inn et dilemma for første gang. Ja, så kult. Og det applauderer vi, eller vi knipsauderer det. Ja, knipsauderer det. Ja. Veldig fint at du har bestemt deg for å bidra, Maria. Ønsker du å være anonym, så skal jeg ikke si etternavnet ditt. Vi vet ikke hvorfor det, men det er vel sikkert fordi hun jobber et sted der hun egentlig burde jobbe og ikke høre på. Kanskje det er narkospaner, for eksempel? Ja, det kan godt hende. Hun skriver her våkne hver natt i 2 måneder av at en diger edderkopp kravler på fjeset ditt og inn i munnen. Ja vel. Ja, ikke sant? Og våkner av det. Hvor ofte var det, sa du? Hver natt i 2 måneder. Å, herregud. Eller våkne hver natt i 2 måneder av at noen visker navnet ditt i øret, men når du åpner øynene så er det ingen der.
Jeg går for det siste. Jeg går for det siste. Du har sendt inn flere her. Vi går alle for det siste alternativet. Ja, ja, okay. Du er ny, Jomfru Maria, så det er greit. Vi kan ta, ok, da tar jeg nytt av for å sende inn flere her. Okay. Redde din egen elskede hund, eller redde den plagsomme grinebiteren av en nabo fra drukning i en elv. Du må prioritere, og rekker ikke å redde begge. Ok, og så da ligger begge to der i elven samtidig, ikke sant? Hver sin elv, da. Ja, det kan godt være samme elv, det spiller ingen rolle. La oss ikke ha to elver i dette dilemmaet, holde med en elv. Nei, la oss si at vi ser begge to ligge ute der. Ja. Så jeg tror nok, jeg går, hvis, uansett om det er en sånn grinebiter eller sånn, så tenker jeg sånn at, er det biter det heter? Grinebiter, ja. Så vil jeg gå for det, fordi jeg tror også at det er mest kredd å redde et menneske. At jeg vil få mest applaus. Det er jævlig kredd å redde et menneske. Ja, ja, det er veldig ukredd å redde en hund foran et menneske. Ja. Men det er klart, det er din egen hund da, som du kanskje har hatt langvarig, ikke i forhold til, men altså på en måte. Absolutt. Altså, som et... Men jeg hadde jo sagt til han, mens han ligger der og kravler, nå skjerper du deg, slutt med den der surmulinga di, jeg orker ikke med dritt fra deg, så skal jeg redde deg. Mm. Og så gjerne, ja. Og så drar jeg den opp da, så tenker jeg... For du vil ikke reddet bare altså menneske, altså den sure naboen, og så ropt til Biggie sånn Biggie, jeg elsker deg alt på jord! Jeg må redde menneske! Det er mer kredd. Ja, jeg tror Biggie hadde skjønt det. Nei, for det interessante da, hvis det er en ukjent fyr da, hvis det er Biggie og så en helt ukjent fyr... Ja, ok. Du vet ikke at han er grinnebitter engang? Nei, kanskje. Nei, du vet kanskje ingenting om han. Liksom, altså. Nei, det ville du jo sett da. Ja, ok, for grunn av Barton. Ja. Ja, man kommer opp. Og så har masse vann i Barton. Hilfemir! Ja, du bruker den formen. Heil, hilfemir. Jeg vet ikke, jeg kan det ikke. Nei, ikke jeg. Nei, men da alle går for grinnebitter nå. Du skal svare på det jeg spurte om. Hva er det du spurte om? Hvis det var Biggie det handler om, og en vilt fremmed. Ja, altså en fremmed er en venn du ikke kjenner. Han andre er jo grinnebitter, så han ville i hvert fall redd da. Ja. Ja, ok. Så var det også tungt på en siden, eller? Ja, egentlig. Nå tar jeg et annet dilemma. Nå Maria hvile. Takk skal du ha, Maria. Dette kommer ifra Mats Torp. Hei, Torp. Han skriver, hei, en køller. Han tydeligvis skrev et mail tidligere. Dette dilemmaet tar utgangspunkt i Tom Hanks-filmene Captain Phillips og Cast Away. Hvilken av situasjonene ville dere helst ikke ha opplevd? Både med tanke på posttraumatisk stress og opplevelsen der og da. Til opplysning var han på den øde øya i 4 år i Cast Away, og han ville ta sitt eget liv i en periode, men Ballen Wilson snakket han fra det. Men det var vel også for plutselig at han hadde tannverk og dritt også mens han var der, og det var så veldig altså, kan du si da, vil du ha tannverk, eller vil du at en somalisk pirat skal sikte på deg med et ulovlig importert våpen? Jeg innbiller meg at det kanskje er dette har jeg ikke så god greie på, men at jeg innbiller meg at det er mindre traumatiserende å være alene på den øya der i 4 år. Ja, så virkelig er du litt feter også, det er en fet opplevelse jeg har vært med på. Det er jo døft at damene blir snappet på en annen fyr mens du er borte, og alt du får er en jeepen. Men jeg har ikke sett den Captain Phillips. Nei. Men han blir siktet... Du skjønner kategori. Ja, men han blir siktet på med våpen, er det det? Masse. Han blir siktet på hele tiden. Ja, mange ganger. Ja, og det er ganske... Det går ganske hardt for seg den filmen, og det tar litt tid. Ikke være moron. Ikke være moron nå. Det går hardt for seg, i hvert fall. Ja, det går hardt for seg, og det går ikke så... Men jeg synes, vet du hva, den der opplevelsen, den følelsen av å bli redda, da, men skal jeg være moron heller? Nei, men altså... Ja. Men jeg tror hvis han blir redda i den Cast Away-filmen, så tror jeg den følelsen er utrolig deilig. Altså den tilfredsstillelsen der å sitte på flyet tilbake og bare få barbert seg og vaske pungen og under arma når du kommer til å ta den dusjen, for eksempel. Ja, tror jeg er deilig. Så jeg tror den går for Cast Away-opplevelsen. Ja, jeg går for Cast Away-opplevelsen, ja, men det er bare fordi jeg synes det virker fett, liksom. Jeg synes det virker sweet. Ja, men så antyder jeg vel, ikke for å være moron, men det er vel en annen dame på gang og kanskje da hey, Cast Away... Hvis du husker... Jeg husker ikke filmen så godt. Nei, nettopp. Men er det Wilson? Er dama liksom? Eller? Nei. Og jeg hadde tenkt på hun kunsthåndverkeren. Ja, kunsthåndverkeren. Husker ikke den filmen. Den gjorde ikke så veldig inntrykk på meg. Jeg har sett den 10 ganger. Jeg går på TV, så ser jeg den. Jeg synes det er en kjempebra film. Jeg klarer ikke å være der en firer, men jeg elsker å se på den. Så gøy at det er en firer og elsker å se den. Ja, det er helt spesielt. Det er kjempebra. Nei, jeg går definitivt for den. Det var en kjempefin øye også. Ja. Du kan jo altså, få verre øyer enn det. Du kan jo få en sånn lavaøy, som en helt ny lavaøy, for eksempel. Ja. Ny lavaøy, det er det siste øyet jeg vil ha. Ja, men da tror du at det døde, for da er det jo ikke noe redskap å fange fisk eller noe med... Bruk de steinene, da. Det er mye sant det du sier, Børte.
Det faktisk mye sant det sier. Jeg ganske overlevd. Klok. Nei, du vil ikke overleve. Nei, en gammel lava jeg har ikke noe problem med. Det synes jeg virker helt ordentlig, for det er blomster, og det er jo ja, ikke så godt. Det var til sikkert en gammel lava. Ja, det kan godt hende at det var. Bjarte, har du et dilemma? Ja, det har jeg, og dette kan tilsynelaten virke enkelt, men jeg tror det skal få oss til å stusse litt, grann, hvis det greit å si. Det kom fra Preben. Hei, Preben. Han, han er student. Første gang innsender han også. Ja, så koselig at dere bidrar, altså. Nettbank eller vaskemaskin? Oi, den er ikke dum. Nei, den er ikke dum i det hele tatt. Kan jeg spørre, hvis det er noen som har kompetanse på området, hva gjør man når man ikke har nettbank? Telefonbank. Ja. Ser, altså det funker fortsatt. Det funker fortsatt. Hvordan er det du løser inn i banktjenester igjen nå? Er det nettbank? Nei, takket være dere så er det nettbank. Takket være dere så er det bare så er det nettbank. Men jeg skal si dere det, at det er 10 ganger oftere problemer med nettbanken i en eller annen teknisk fasong. Du valgte feil nettbank, antageligvis. Nei, for det fungerer som oftest, da, men det er alltid et eller annet innimellom. Hver tiende gang da, så er det et eller annet sånn krøll. Ja, bankide, noe, ja. Jeg synes å huske at du var en som holdt på med nettbanken her for et par timer siden. Jeg var tvunget til en bankforbindelse som jeg egentlig ikke ville ha, den norske bank. Og det skjer aldri med telefonbank. Nei, men ok, men dilemma er altså ikke telefonbank eller nettbank, men vaskemaskin eller nettbank. Mm. Men mellom linjen så kan du tolke meg sånn dit hen at jeg går for vaskemaskin og går tilbake til telefonbank. Ja, det gjør du lett. Det gjør jeg lett. Ja, og for da, alternativet er jo å dra i vaskeri eller vaskeelva da. Skulle du bare, for jeg tenkte ikke på at man kunne gå på vaskeri. Jeg tenkte også med en gang at jeg skulle ta med alt klær ned til Akerselva. Vaskebrett, liksom. Men det er jo selvfølgelig mulig å gå ut på vaskeri. Ja, men vaskeri er døpt, ass. Det er ukult, ass. Ja, men det er litt kult, for da kan du... på filmer og sånn, så møter man ofte damer der, som kan si sånn, ja, ass, halla på deg. Ja, for ofte sjekking og lignende. Jeg føler seg ofte sjekking der. Sjekker igjen. Men, ikke, jeg trenger ikke å sjekke opp noen, jeg har damer. Sjekking er en kul hobby. Men når Sissel er innom, så kan jo hun ta det med seg også. Men vi mutteren kan jo selvfølgelig ta det. Ja. Ikke noe stress. Eller jeg kan dra til deg, Tore. Du bor jo bare et steinkast. Ja, hvis jeg har valgt nettbank, så, eller hvis jeg har valgt vaskemaskin, så... Men jeg, med faen eller, jeg er såpass glad i nettbank at jeg går for nettbank. Ja, men du vasker klærene mine, og så låner du nettbanken min. Ja, nei, jeg vil helst ha nettbank. Ja, men da kommer jeg og betaler regninger hos deg. Ja, men jeg gikk ikke komme til deg og vaske. Du vasker hos mutterne i stedet. Ja, men det finnes ikke noen tjenester som folk kommer og henter og vasker og leverer tilbake. Sikkert, du har stilleventure, så det skal jo gå greit. Ja, det har jeg. Da ble det 2 på vaskemaskin og 1 på nettbank. Var det jeg egentlig valgt? Ja, hva valgte du senere? Du valgte vaskemaskin. Jeg valgte vaskemaskinen. Altså, kan du lære meg opp i telefonbanken, Bjørte? Lett, lett. Vi kan ikke høre Drake, da. Kan vi gjøre det? Ja, vi gjør det. Vi hører Drake. Dette er Hold On, We're Going Home i RR på P3. Og håper du har en deilig, deilig førerstid sammen med oss. P3. Dette er radioresepsjonen på P3. Lord med Royals her, jeg er på P3, og vi har fått lønnsslipp her i NRK. Det er alltid gøy å sitte og studere den, se, halv skatt i desember, det er moro. Ja, det er gøy. Men du må jo bare være professor for å skjønne hele greia da, økonomiprofessor. Det er ikke bare liksom, det er bare her ditt og datten, trekk ditt og datten, bare her sats antall, what the hell. Ja, jeg skjønner ingenting. Jeg har altså en sånn en lille havfrue-låt på hjernen jeg nå. For når jeg kjører bil sammen med min datter, så må hun høre på en måte hovedlåta til Ariel. Syng den for oss. Jeg synger? Ja. Du har teksten foran deg der. Look at this stuff, isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm the girl who has everything? Look at this throw. Ja. Jeg blander alltid havfru og jomfru. Jeg synes det er så utrolig krevende, det fruebegrepet. Ingen av de er jo fruer heller. Nei. Hverken jomfruen eller havfruen er en frue. Jeg har sett den lille havfru for mange ganger nå, og jeg har hørt den alt for mange ganger. Det er, altså... Jeg skjønner at treåringer synes det er utrolig fascinerende. Hvis du hadde fisket og fått en havfru, og du måtte sløye den, hvordan ville du gjort det da? Samme som en fisk? For meg. Nei, det kan være med. Ja, men jeg hadde ikke kappet huet til Ariel først. Nei, men du hadde skjært opp buken, tatt ut innvollene, og så skylt den litt i saltvann, og så lagt den i en bøtte. Ja, jeg hadde vel strengt tatt det. Men du hadde kuttet også ved gjeldene. Nei, men kanskje det, nettopp det hadde gjort, hadde kuttet huet først. Ja, det kuttet huet. Altså, mener du fordi jeg måtte spise henne? Du er fisker, og du fisker havfruer. Man kaster ut igjen, da. Man knekker vel nakken. Du har ikke kastet ut igjen. Ja. Du jobber som havfruefisker på røst. Ok. Ja, det... Jeg tar meg ikke halene, så slår mot ripa på kanten. Slår hodet mot halen?
mot ripa. Nei, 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 slår hånd i halen, og så slår denge. Du, har dere sett Ariel? Hun er utrolig vakker. En av de vakreste havfruene jeg har sett. Til er hun vakker, men jeg synes ikke det, de skjellene er så deilige. Nei. Eller hun ter seg jo veldig sexy, det gjør hun. Ja, for du har sett den du også. Jeg så den faktisk for mange år siden, ja. På kino. Men jeg mener... Hæ? Er det sånn? Har du sett en lille havfru på kino? Hvorfor gjorde jeg det egentlig? Men har ikke dere sett den andre havfru-filmen, den så enda lenger tilbake? Splash? Fra, Splash, ja, med Daryl Hannah. Shit. Ja, det var shit. Hanna er var... skikkelig frue, da. Men det er jo, altså, de, Ricky Gervais har jo i et av sine show også en sånn, et sånn dilemma, eller en kompis av Ricky Gervais som sier sånn, ja, apropos dilemmaspalten, ja. Hvis du fikk velge, ville du hatt en havfrue, altså sånn som du ser for deg havfrue med fiskehale, liksom, ja. Eller hatt en fiskehode med på en måte underlivet til en kvinne. Altså, det er ikke vanskelig det helt tatt. Nei, ja, det, men, det er synes det. Jeg da, for i og med at jeg er en assman, så ville jeg selvfølgelig valgt at underkroppen skulle være mennesker. Ja, riktig. Mens, men som Ricky Gervais sier, argumenterer og sier at det er ting du kan gjøre med en havfrue. Altså, du har jo brystene, og du har jo på en måte munn og hod, du kan kysse og knappe puppene, og mer til. Og mer til, ja, ja, ja. Du kan ikke kysse rumpen, da. Det går jo ikke. Jeg setter rumpen mye høyere enn... Det er vel en slags rumpe der, selv om du ikke har den delingen av rumpen. Å, så man får begge deler hvis man velger overkropp. Nei, men du har ikke... Nei, altså, hun har jo en... En gattåpning er det hun har, da. Det er jo ikke en ordentlig... Det er ikke en ordentlig rumpe. Samme her, hvis jeg tolker deg riktig mellom linjene. Jo, men at det ikke i dette tilfellet her. Det er kul å kunne snakke ikke med vedkommende. Ikke fiskehode, ja. Du snakker med dem og sier, og viske ting i øret og sånn. Ja. You're lost, det blir ikke noen små havherrer eller små havfruer, i hvert fall på dere. Jeg trenger ikke få barn med vedkommende. Når hun gyter, eller hvem det er som gyter, så skal jeg i hvert fall bedekke de rongene. Så du vil ha, altså, hvordan er det med, hva blir resultatet hvis du på en måte setter barn på en havfru? Vil det være sånn at avkommen vil få for eksempel hjerneskade, eller få noen mangler? Ja, det er sikkert, men nå skal det være sagt at det er jo bare hun som er en blanding av menneske og fisk, mens jeg er jo et helt menneske, så det blir mer menneske enn fisk. Så hun vil jo bare legge eggene sine ut i vann et eller annet sted, så må du spre herremelken din opp på eggene. Det kommer til å gjøre, men nå tenker du på hva det blir av de. Jeg tror at det er sakte, men sikkert så vil det da bli mennesker av det etter som generasjonene går. Men hvis vi velger mellom havfru, altså den havfruen som vi kjenner den, eller sånn kentaurkvinne. Altså sånn, er det en hest? Det er hest med på en måte... Med horn også? Nei, det er jo ikke noe horn. Det er vel bare en kvinneoverkropp, da. Vi velger kvinneoverkropp. Jeg blant med engjørning, jeg nå. Ja, de gjør sånn. Ja, men det er en hest, det er jo ikke det. Nei, jeg er sånn kentaur. De er jo ofte veldig veltrente. Og de har også... Svær ass. Ja, svær ass, og det går jeg nok for en kentaurkvinne, altså. Jeg går for en kentaurkvinne. Jeg går nok for en havfru. Fortsatt? Ja, du er litt sånn... Foretrykker du fisk framfor kjøtt? Nei, det gjør jeg nok ikke heller. Kanskje litt derfor? Ja. Ok. Ja, men det... Ja. Jeg anbefaler, jeg skal ikke spoile Ariel, jeg skal ikke spoile Lille Havfrø, men det går bra til slutt. Ja. Vi hører I Am a Jedi før vi gyver løs på flere dilemmaer. Dette her er 88 i radioresepsjonen på NRK P3. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til deg? Nei, fy faen! Det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på oss. Dilemmas! I radioresepsjonen. Hei! Jeg har fått inn et gøy dilemma her nå fra Pluggen Balle. Hallo, Pluggen. Hei, Balle. Og han skriver her, ville du vært targeted? Altså, målet for targetet av Mossad, altså den israelske etterretningstjenesten, eller fått utdelt en fatwa fra Irans Ali Khamenei. Ja. Han går for å være liksom relativt grei, han Irans nye president, eller hva han er for noe. Ja, for det er noe sånn presteråd som står over de, enn som hvis det er enda mer konservative enn han, da. Så det er vel han presidenten som er relativt ok, da. Ja, han er ayatollah, han her. Ja. Ja, for da er jeg ikke sikker på hvem som er... For jeg lurer på ayatollahen er litt sånn konservativ presteskap-greier, mens... Ja, men han, i forhold til Ahmadinejad og sånn, som var før, så er hvis han er utrolig grei fyr, er på Twitter og er koselig... Ja, men ikke for å kvarulere, men greiene for... Han som kom nå, han nye, som er all right, han var jo han som overtok etter han Ahmadinejad. Ja. Men over der igjen, vet du, så er det noen sånne muller eller noe sånt, og det er jo de som er de gærne, og i tillegg da. Som styrer han litt også, Jeg føler som at forskjellen her er mye at det er litt sånn som man på bygda så har man ofte et frivillighetsbasert brandvesen, mens i Oslo har man på en måte et profesjonelt brandvesen. Ja.
Jeg føler at fatwa litt mer sånn der, det mer dugnadsgreie, mens Mossad, de er mer profesjonelle. Ja, mer målrettet, du og du skal dra og drepe Tore, og det tror jeg de klarer. Ja, det klarer de. Men fatwa er mer sånn, det er som du sier, sånn der, hvis en fundamental islamist ser deg på gata, så kan han vurdere om kanskje han skal drepe deg. Ja, og så skal man offre han det da, gidder jeg det da. Ja, ikke sant? Så det er en, jeg tror det er, du er, altså, du kan regne med å dø hvis Mossad er etter deg og vil ta livet av deg, mens fatwa er sånn, jeg håper det går greit i dag også. Mm. Ja. Men så ville jeg følt meg litt sånn, altså, jeg ville følt at jeg var et mer troverdig at jeg skulle få en fatwa enn at Mossad skulle drepe meg. Hva er det jeg har gjort israelerne i det siste? Ja. Så det har vel blitt litt bitter også i ettertid. Dette er jo en tenkt situasjon, Tore. Sånn. Ja. Så de er ute etter deg, uansett altså. Ja, ok, samme hva det gjelder, ja. Men jeg tror også at med en sånn fatwa, så tror jeg også at man, eller begge deler får man sikkert politibeskyttelse, men jeg er en bild med at Mossad, de er så kløktige at de klarer å komme forbi en politibeskyttelse. Ja. Ja, hva tror du William Nygaard hadde valgt i dag? Mm. Hvis han kunne velge igjen og bli skuttet etter? Av de... det er vanskelig. Ja, han, virker som det skjedde litt dårlig, de som skjøt han. Ja, det var det. Men ja... Det er ikke oppklart det der, eller? Nei, det er ikke det. Nei, det er ikke det. Jeg tror han hadde valgt det samme igjen. Ja, det tror jeg også. Altså. Vet du hva? Jeg tror vi er ganske ensige med på fatwa. Ja. Ja, nesten tungt på en side. Ja, det er tungt på en side. Ja, så klart det går på fatwa. Ja. Ok, men det var interessant likevel å ta diskusjonen. Absolutt. Jeg skal ta et annet dilemma som har kommet inn fra Jan Harald Buvik, Team Leader Customer Service Gmail Nederland. Hello, man! Hello! Ja, han skriver, kameralukke lyd, altså klikk. Klikk, da. Jeg klarer ikke helt å lage den. Ja, du klarer ikke helt, du heller. Ja, det er vanskelig. Folk flest kjenner til kameralukkelyden hver gang du... Speilrefleks, vi snakker om det. Ja, det er speilrefleks, ja. Så det er skikkelig lyd. Det er ikke noen tullelyd. Hver gang du blunker, eller robotlyd. Hver gang du beveger deg, litt sånn... Robocop. Han lager en del lyd. Ja. Unødvendig mye lyd, vil jeg si. Ja. Vi er bedre på den. Og jeg synes jo den blunkingen, det er jo noe som vanligvis bare forbigår i stillhet. Mm. Mens det å bevege seg, det er mer bevisst når jeg beveger meg, men jeg føler at jeg hele tiden blir mint på denne blunkingen. Mm. Og det tror jeg ikke jeg orker, så jeg går for robotlyden når jeg beveger meg. Men det som jeg tenker, hvis jeg hadde hatt den blunkelyden, så ville jeg jo oppsøkt pressekonferanser hele tiden for å bare slappe av litt, sånn at jeg ikke fikk så faen litt mye oppmerksomhet. Du følte deg hjemme, liksom. Jeg følte meg hjemme, ja. Og ingen kikte på meg da. Jeg tror ikke, der ville jeg fått slappe av. Vil du ha med et kamera også? Bare for å liksom se ut som det er fotograf. Ja, jeg hadde blitt fotograf. Ja, man blir med en fotograf. Men føler du ikke at det, liksom er, at det er for få pressekonferanser, at du kan slappe ordentlig av? Jeg tror ikke. Jeg vil gå for, der er jo pressekonferanser hver forbannet dag. Ja, med regjeringen er rundt omkring hele tiden. Så hvis du bare oppsøker og har liksom et eller annet abonnement på noe, et sånt presseting. Ja, men hvis det er noe sånn, ja, her er det fotoforbud, så plutselig sitter du der sånn. Ja, det er forferdelig da. Ja. Klik, klik. Ja. Nå hører jeg noen som tar bilder, og det er altså fotoforbud i den her. Klik, klik. Ja. Jeg er med i et dilemma, det er en lang historie. Jeg er med i et dilemma, altså. Jeg hadde valget mellom robotlyd, du ville ikke ha det heller, ikke sant? For det er ganske forstyrrende det, ja. Men jeg ville dratt på, hvis jeg hadde valgt robotlyd hver gang jeg beveger meg, så ville jeg sikkert dratt på en, ja, egentlig bare dra på et sted som bråker mye. Altså, eller robotkonferanse ville vært det absolutt beste, da. Det er så få av de, det synes jeg. At det er flere pressekonferanser enn robotkonferanser, synes jeg. Det er helt riktig. Jeg går for robotlyd likevel. To på robot og en på knips. Eller gikk du på knips? Jeg går for knips, ja. Ja, du går for knips jo også. Vil du ha knipselyd hver gang du blunker, eller vil du ha kameralyd hver gang du blunker? Jeg går for knipselyd, jeg. Men du får ikke velge det, altså. Nei, jeg får ikke velge det. Men unnskyld, hva gikk du for? Jeg gikk for det samme som du. Altså, kameraklipp, knipselyd. Klikke knips i knipselyd. Man kan blunke. Okay. Jeg tror du må blunke. Jeg håper folk der ute også tar stilling til disse dilemmaene, for det er utrolig gøy. Dere må gjøre det. Ja, ok. Vi skal runde av dilemmaspalten, og det er helt fantastisk å se hvor mange gode dilemmaer som kommer inn. Det er så bra, det. Ja, det er veldig bra. Vi knipser for dere. Takk for at du har sendt inn både SMS og e-post. Vi skal høre den nydelige When Something Ends, og dette her er Matilda. Kan høres ut som Alejandro Fuentes, men det er bare en fun fact. I dag Hoyte Truman døde. Stålig ble født. Today. Dagen i dag. Er det Kolsdagen? Nei,
Det er verdens astmadag i dag. Ja, nei, det var close with no cigar. Close with no cigar. 11. desember skriver jeg i hvert fall på mitt ark i dag, fordi det er den 11. desember. Ja, må gjøre det da. Og det er astmadagen i dag. Jeg vet ikke helt hva man skal, hvordan man skal feire den astmadagen, men kanskje ta litt mer astmamedisin. Eller, ja, eller tenk litt på de med astma. Ja, ja og så fordi det er vel ting som de ikke tåler, sånn eksos og... Tåler de ikke eksos engang? Nei, sånn vinterløp. Kanskje det er svevestøv. Ikke, ikke røyk opp i trynet til de som har astma, for eksempel. Nei, nei. Kan være en hyggelig gjest akkurat i dag. Jeg tok en astmatest jeg for et par-tre uker siden. Jeg var sikker på at jeg hadde astma. Det gjorde du vel? Ja, jeg gjorde det. Hvorfor trodde du hadde astma? Nei, for jeg følte jeg hostet sånn og var sånn surklet i halsen da. Ja. Mens jeg sa det, så måtte jeg blåse som bare pokker inn i et apparat. Det var ikke antydelig. Sier de aldri, nå må du skjerpe deg litt? Nei, for de sier at de kan ikke gjøre det. De må jo bare ta imot meg. De må jo ta imot astma meg. Astma er en veldig, sånn, veldig sånn diffus lidelse. Om det er astma eller er det ikke astma. Vi vet ikke hva det er astma. Men så du, det hadde vært at for å på en måte dyrke din, altså din sykdoms kjærlighet til sykdom, så hadde det vært gøy hvis du hadde astma, hadde ikke det? Ja, for det ser... Da kunne du tatt sånn, ja, kunne ta sånn inhalator, ja, for det synes jeg egentlig ser... Sjuklinger ja. Å ha. Det er den 345. dagen i dette året, og hvor mange dager tror dere det er igjen? 24. 20? 20 er riktig. 20. Er riktig. 20. Nei, vant jeg noe nå? Du vant en Skoda Octavia. Oi, stasjonsvogn. Det er jo to biler i denne stedet. Pluss en reise. Hva selger du dem, eller hva gjør du da? Ja, jeg selger nok en av de. Jeg tror jeg selger, jeg beholder Skodaen, jeg. Ja. Kia Sportage er litt artig, altså. Ja, ja, ja. Men Kia, liksom, er det kommet for å bli? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Navndag i dag, bitteliten jettekonferanse, eller? Danny. Hva sier du? Daniel. David. Daniel er riktig! Daniel er fuckings riktig! Daniel og Dan... Dan Børge. Dan Børge, ja. Daniel... Er det noe som heter Daniel Bråten, er det noe? Ja, ja, Daniel Bråten! Kjempebra, Daniel! Tusen takk. Dan Eggen. Dan Eggen, ja. Også Daniel i løvehulen i Bibelen. Det går over. Ja, vi kan ikke ta... Ja, det går vel over. Det går over, ja. Kult. I 1718, mine damer og herrer og transpersoner, så døde Carl den, jeg tror, er det den 12. X11, hva er det? Det er 12, ja. Det er 12, ja. Det er av Sverige ved Fredriksten festning. Hell yeah! Da gruset nordmennene svenske kongen. Nei! Hell yeah! Ble han skutt eller ble han for fekting? Nei, hva, du vet hva, det var snakk om at han, dette er jeg bare på husken, men jeg tror kanskje det var snakk om at han kanskje ble skutt av sine egne til og med. Og det er mulig jeg blander historier her nå, men ja, men i hvert fall så ble han beseiret. Det er noen som ble skutt på kloss hold med kanon på den tiden, for jeg har skjedd på resultatet av det. Jeg tror den går igjennom magen. Jeg så jo i denne filmen Patriot med Mel Gibson, så skyter de med disse kanonene og spretter bortover bakken og, og lemmer og alt mulig, bare fyker tvers av. Vet du hva, jeg tror noe på at det, altså store kanonkuler som spretter bortover bakken at det kapper av beinet, eller tror du bare man knekker det skikkelig mye? Nei, jeg tror det er en sånn fart. Begge deler kan skje, tror jeg. Det er Patriot. Hva er Patriot? Jeg tror den heter Patriot. Ja, men tror du hvis du realistisk står 3 meter fra en sånn kanon som, altså som fyrer seg med en svær kanonkule, går den igjennom eller bare altså bare blir dratt med? Det er et helt fantastisk spørsmål som jeg lurer helt utrolig mye på. Jeg setter 1000 kroner på at den går igjennom, for jeg tror det er en sånn kraft den har fyrt ut der at den må... Det kommer an på mye krøtt å ha inn i kanonen. Ja, selvfølgelig også. Du har mye krøtt i kanonen din, kanskje? Fortsatt litt igjen, sier. Ja, faktisk. Ok, vi kan også nevne... Hvilket år sa du det var igjen dette her? 17-18. 17-18, eller å følge med. 10-6. Ja, vet du hva? Vi går rett på bursdager i dag. Var det det som skjedde? Det var det alt som skjedde? Bare gi meg 2 sekunder. Ja, ja, ja. For det var ikke så mye mer, skjønner du? Det er noe. Det er sånn... En skipsforlis eller sånt da? Jo, 2. verdenskrig, 1941. Tyskland og Italia erklærer krig mot USA. Ja, men herregud, du må jo ta med det. Det må du ta med. Ja. 72, Apollo 17 lander på månen. Ja, men du må jo ta med det, Steiner. Akkurat som ingen av dem har landet på månen før, liksom. Nei, det er litt sant. Ja. Men var det den første da? Nei, det var, nei, det var ikke den første, nei. Nei. Det var 72, dette her. Ja, ok. Nå var det første gang, da. Det var på en annen dag. Det vet vel du? Du levde jo på den tiden. Ja, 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 ja. Ok, vi skal til en tømmerrenne, og oppi den sitter folk som har bursdag i dag. Og jeg tror, så vidt jeg vet, alle lever.
Og det litt moro. Og de som sitter i tømmerrenna i dag, de skal ikke gjette på det, men det blant annet presten Ludvig Nessa. Ja, abortmotstanderen. Yes. Hater abort, verst jeg vet. Ja, verst det helt for feil. Det rare at min far var med å ordinere han til prest. Nei, er det sånn? Angrer i dag? Kanskje, tror jeg, muligens. Angrer? Jeg tror ikke faren din elsker vel ikke abort han heller. Nei, men jeg tror ikke han veldig... Abort! Abort! Nei, ja, men jeg tror, er ikke så fan av Ludvig Nessa. Nei. Nei. Mm. Så, men tror du faren ville, hvis han kunne velge abortert Ludvig Nessa, da han selv var foster? Jeg vil gå til presten og avgjøre hvem som skal abortere. Hvis han var herre... Nei, det skal ikke uttale meg om. Det blir spekulasjoner i så fall. Ja, i så fall, ren spekulasjon. Jeg har i hvert fall bursdag i dag, og jeg håper de arrangerer en koselig bursdagsselskap for Nessa fra Ludvig Nessa i dag. Sikkert bra skal du ha. Ja, sikkert. Ja. De andre som sitter i tømmerrenna er Idar Vollvik, norsk forretningsmann. Fattig Fransa, står det ikke det der da? Står ikke det. Nei. Stig Inge Bjørneby, norsk fotballtrener. Ja. Og Helene Uri, norsk forfatter og språkforsker. Litt av en renne, si. Det er en kjemperenne. Litt av en renne. Dette ble moro. Fint quizlag. Takk for oppmerksomheten. Vi skal høre Katy Perry. Roar. Roar var det med den fagre Katy Perry her jeg er på P3. Og vi nærmer oss slutten, men vi må nesten ta tak i en musikkvideo som har dukket opp på internett i løpet av de siste 3 timene. Mm. Og det er en musikkvideo for bandet Tulsa Doom, som et norsk band med blant annet Bare Egil i og altså noen folk som du kjenner igjen fra norsk musikkbransje hvis du har fulgt med litt grann. De la opp for noen år siden, men nå skal de ha en slags reunion-konsert på Øya-festivalen i sommer. I den forbindelse så vil jeg gjerne vise litt sånn morsomme ting, videoer og sånn på Øya-festivalens nettsider. Og dette er også en video som finnes på nrk.no og p3.no. Og det er en musikkvideo der du er hovedrollen, Tore. Ja, jeg spiller hovedkarakteren i denne musikkvideoen. Det gjør du. Det er ikke bare det at du er hovedrollen, du er jo i nesten hvert eneste bilde i hele musikkvideoen. Jeg bærer den musikkvideoen på min rygg, og det var en video som kanskje, altså den er laget av multikunstneren, den fargerike personen Johan Basberg, en god gammel venn, ja. Og han lagde denne med såkalt 0 kroner i budsjett. Ja. Han filmet alt på egen hånd, og klippet og gjorde alt på egen hånd, aldri gjort det før. Nei. Det var ikke skuespillerhonorare heller. Det tror jeg var i så fall meget lavt. Ja. Men den ble da laget, jeg tipper kanskje rundt år 2000, kanskje noe senere, og ble refusert av gruppen da. De syntes den var for dårlig, og det er den jo på en måte også. Ja. Men så har det kanskje blitt litt artig da, i og med at jeg var med der. Ja, det har blitt gøy nå som du har blitt en megakjendis. De melker det. De melker dette nå. Og du, altså, det er, ja, man skal egentlig bare gå inn og se den, fordi det er veldig koselig å se deg i en sånn setting, Tore. Du er ung, og du spiller en fyr som er gift. Det er noe kjærlighetssorg inne i bildet her. Du besøker en prostituert. Ja, det gjør du også. Ikke for å være spoiler en moron her, men jeg dreper vel den hora. Dreper du hora? Jeg tror jeg dreper hora. Men du havner vel på et unnskyld, du havner vel på et anstalt av en eller annen form? Ja, egentlig havner jeg bare i kjelleren på Blindhuset. Tvangstrøy, ja. Men det skal se ut som en anstalt, det er riktig. Men er det bare liksom inn i hodet på vokalisten dette her, eller inn i hodet ditt, eller tror du det er sånn det straffen for å ha drept en prostituert? Altså, det er vanskelig. Altså, forvirringen blir jo total i sluttbildet. Ser at inni ringen som jeg tatt av meg, står det Tulsa Doom, altså bandets navn. Da skjønner i hvert fall ikke jeg noe mer. Men, og gift da, tydeligvis med... Tydeligvis med bandet. Eller noe sånt. Jeg var gift med bandet, ja. Men jeg har, det kanskje mest interessante er jo på en måte at man kan ikke plassere meg i en menneskegruppe på den tiden, utifra hvilken stil eller hva slags hår, eller hvordan jeg ter meg. Jeg er en individualist, og det ser Kunstner. Men jeg har alltid lurt på hvordan det var å ha sånn tvangstrøye på seg. Ja, det er helt, det føles sånn som det ser ut. Ja, det er litt, for det, jeg har hatt på meg av en eller annen grunn, jeg tror det var i noe sånn, noen sketsj eller noe sånt. Ja, sikkert. Og da, det er litt ubehagelig, for du får sånn, ok, ja, men, så bare, ja, men da er vi ferdige, da skal vi ta lunsj, ta med tvangstrøye, og så sier folk sånn, nei, du får sitte i tvangstrøye, ja, bare på kødd da. Ja, men allikevel så, ja, ok, kul kødd, men gjør det liksom, jeg får panikk. Ja, ikke sant? Jeg får panikk av det. Ja. Ja, nei, jeg synes jeg fikk ikke så panikk av det. Johan var behjelpelig med å ta den av når vi var ferdige med det opptaket. Også det var godt å høre. Dro vi hvert til vårt. Dro du hvert til deres? Ja. Er du sikker på det? Ja, at jeg ble med Johan. Kanskje jeg dro opp for å låne noen DVD-er, for han hadde ganske mye bra DVD-er og dataspill. Ja, det er sant. Ja, vil du si at det er noe, i og med han har så mye spill og filmer og sånt, er det noe, kan du se noen tydelige inspirasjoner i denne videoen her av...
ting han har sett på, tror du? Ja, nei, det tror jeg, men tvangstrøy er jo en klisjé i film- og TV-sammenheng. Jeg synes egentlig dere som hører på, egentlig, hvis dere har lyst til å se en midt på tre musikkvideo for gruppen Tulsa Doom med Tore Sagen i hovedrollen, så synes dere skal gå inn på p3.no/Tore-Sagen/Alicia/Silverstone, fordi sånn som du sier at Tore er liksom deres Alicia Silverstone. Ja, som hun var for Aerosmith, eller er det det som er... Okay. Og hvis du klarer å finne et ord, altså hvis du skal gå til frisøren og si at du vil ha den samme sveisen som jeg har uten å henvise til meg, hva vil du sagt da? Det er også en oppgave man får, altså en Kia Sportage og en reise til politikken. Jeg vil ikke sagt at du ser ut som en sånn seiler, du har vært på jordomseiling og vært mye i solen og sånn, glemte det. Har du sett musikkvideoen til Tulsa Doom, Kristine Danke? Du har ikke sett den. Skal du se den da? Ja, nå skal jeg se den, Danke. Jeg har den gående på PC-en min her. Jeg driver og ser noen bilder på skjermen. Mm. Jeg spiller ikke veldig dårlig der. Nei. Jeg spiller ikke veldig bra heller. Så. Nei, jeg gjør ikke det, men det var en av de første tingene jeg spilte. Jeg visste ikke hvordan man spilte igjen. Nei. Men kan jeg bare komme med et innspill? Ja. At folk som er, liksom, har som jobb å være morsomme, og som er morsomme sånn som dere, at noen ganger så er det litt vanskelig å ta det alvorlig, fordi man alltid tenker at det er morsomt. Ja. Mm. Men man visste kanskje ikke at du var morsom på den tiden der. Var ikke noe morsom på den tiden der. Jeg er ikke morsom nå, eller? Nei, da, Tore, det er det ikke. Nei, slapp av, ja, okay. Hva skjer hos deg da, Chris? Det skjer så enormt mye. Nå er det helt stappfullt, og dette skjer nesten hver dag. Vi sier til band sånn, kom med litt sånn nedstrippet utgave av dere selv. Ja. Vi har det trangt i studio, det har jo dere også. Det er ikke dritstor plass. Ja. Kommer det med noe ut, hele pakka. Alle medlemmene tenker sånn, ja, men jeg kan sikkert ta med alt mitt. Ja, det blir sikkert bra. Og så tar liksom alle med alt sitt. Så nå er det bare helt sinnssykt fullt av masse folk, proviant audio og utstyret deres. Vi er jo bare en, altså han, det er jo... Det skal bare være en person. Det er jo Mathias Dube, men det er egentlig 9 bandene, men de er 5 i dag med masse greier. Og så kommer også ekteparet, Eva and the Heartmaker, og spiller... Heartmaker så mye. Stappfull sending hos Kristine Danke i dag. Få med deg det. Vi er tilbake inn i morgen mellom 11 og 1. Jeg synes sendingen har vært en helt grei fire i dag. Knallgod fire. Ja. Takk skal du ha, Bjørte. Hvem er det som skal slås? Det er deg, Bjørte. Nei, det er meg. Nei, det er jeg vant. Kom ut da! Nei, du må komme hit. Jeg går ikke rundt. Au! Ok, dette er Veronica Maggio og Sergius Torg. Hallo! Hør flere podcaster på nrk.no podcast.